Nå jeg selvfølgelig veldig nervøs. Jeg aner jo ikke hva Adrian tenker. Troskapstesten kommer til å avgjøre hvordan pengene fordeles. Jeg står her med gullbarer til en verdi av 500 000 kroner. Jeg kommer til å legge gullbarer på bordet. 100 000 kroner om gangen. Da vil beløpet som ligger på bordet gå til den som slapp kula. Og det resterende beløpet går til partneren. Om dere ender på 500 000 kroner, kommer jeg til å snu tiden av seg. Og blir dere stående tiden ut, deler dere beløpet likt mellom dere. Kastes kula mens det ligger 500 000 kroner på bordet, vil den som kaster få hele beløpet. Jeg håper jo Marte knuser den på 450 000 og gir han Adrian de 50 000. Og veiver hei og du etter hele mannfolket. Når det kommer til Marte, så jeg usikker. Hun har hele tiden stått for at hun spiller ærlig, åpent og lojalt. Hun skjønner at hun står mot Adrian, en som faktisk har sluppet kulen på henne før. Så om hun tenker smart, så slipper hun den kulen. Men om hjertet hennes tilsier at hun skal gjøre det, det er jeg usikker på. Dere kan ta opp kulene i hendene deres. Er dere klare? Ja. Dere kan når dere vil slippe kula. Jeg legger nå 100 000 kroner på bordet. Ikke faen om jeg slipper på 100 000. Jeg ikke helt blåst i hodet. Jeg gir jo ikke 400 000 til Marte og 100 000 til meg. Det blir en dårlig fordeling. Jeg vil ha største halvdel uansett. Altså, det kroppsspråket til Adrian. Han ser jo så avslappet ut. Men det gjorde han siste gang han kastet en kule på meg og sendte meg døden. Da legger jeg 100 000 kroner til på bordet. Beløpet er nå 200 000 kroner. Da legger jeg 100 000 kroner til på bordet. Beløpet er nå 300 000 kroner. Gikk i bakken. Oi, oi, oi. Gikk i bakken. Altså, jeg var så fokusert på det jeg drev med. Jeg skulle ha den første bakken, så jeg så ikke hva han drev med engang. Jeg bare så til slutt at det var noen knust bort hos han også. Så da skjønte jeg, oi, han har også kastet den, ikke sant? Og da begynte jeg å le. Marte, hva tenker du? Altså, hvorfor slapp du kula? Altså, det jeg tenkte var å gi 200 til Adrian, 200 til meg, og dele 100 000 med dere. Oi, hva snitt. Nå ble jeg med til skurke. Ja. Når Marte sto og sa at hun skulle gi pengene sine til gruppen og alt det der, så tenkte jeg bare, ikke faen, og jeg står og sier at jeg skal gi pengene mine vekk. Jeg kan kanskje spatte noen del, men jeg gir ikke vekk 100 000. Hvorfor slapp du kula? Faktisk hadde jeg tenkt å stå med Marte, men når det ble en sånn deling som dette her, så tenkte jeg, helvete, da skal jeg ha 300 på to. Du, hva tenker du egentlig om at Marte slapp kula? Det er egentlig godt, for da var ikke det bare meg. Det her var sinnssykt jevnt. Begge valgte å slippe kula på 300 000. Og de gikk nesten samtidig i bakken, men vi har en vinner. Den som er raskest og stikker av med 300 000 kroner er...
I tried. Woo! Det føles så jævlig digg. Bonus på bonus på bonus på at jeg har vært med på den sykeste opplevelsen. Det var aldri pengene jeg meldte meg på for, men nå går jeg hjem med det. Så satan.